Ok, hallo alle sammen, og velkommen tilbake til et nytt blogginnlegg. Jeg skulle egentlig hatt mitt tabelltips for Obos-ligaen i dag, men jeg er ikke helt ferdig med manus. Så da hopper vi rett til fotballmanager sitt tabelltips av Obos-ligaen 2021. Kameraet mitt er fortsatt ikke i orden, så vi får klare oss uten mitt nydelige ansikt nå en liten stund fremover, men det tror jeg skal gå helt fint. Uansett, her har du da Obos-ligaen og lagene som er. Fredrikstad endelig tilbake, det gjør i hvert fall meg litt godt å se. Men ellers er det faktisk veldig mange sterke lag i Obos-ligaen i år, altså. Det er det. Du har Ålesund, Sogndal, Sandnes Ulf, Start, HamKam, Fredrikstad, Ranheim, alle sammen gode lag. Men nå skal vi se hva fotballmanager sin odds er før sesongen. Hvem de tror er det beste laget. Skal vi se, de tror at Ålesund og Start går opp igjen. At Ranheim, Sogndal, Sandnes Ulf og Jerv tar playoff. Og Bryne, Raufoss rykker ned. Men vi må jo rett og slett inn og så se litt. Ja, vi skal jo reise på ferie et år på spillet her og se hvordan det faktisk ender opp, for det er svært sjeldent at det faktisk ender opp sånn som de tror her. Og så skal alle stallene være oppdatert. Vi kan bare trykke oss inn på Ålesund, bare for å sjekke. Du ser det er Lars Arne Nilsen som manager, og du ser her at laget er greit oppdatert med nye signeringer og så videre. Uansett, da tar vi og reiser på ferie et år, og så vil vi komme tilbake etter overgangsvinduet i august for å sjekke hvordan det ligger an, og om noen har gjort noen spesielle overganger, og så vil vi da snakkes da om noen få strakser. Ok, da er vi tilbake. Som dere kan se, så har de nå spilt 22 kamper i Obos-ligaen, så her får du en ja, en god formening om hvilke lag som kommer til å ligge på hvilke plasseringer i slutten av sesongen. Det eneste jeg vil si, det er at en ting synes jeg fotballmanager ikke får realistisk, det er hvor jevnt og tett det er i Obos-ligaen. Her oppe fra Sogndal til 3. plass, til HamKam på 14. plass, så skulle de i realiteten bare skilt en 5-6 poeng. Det er som regel det de gjør i Obos-ligaen. Men uansett, de ser ut til å ha truffet greit på at Ålesund er det sterkeste laget, men Jerv har overrasket litt og ligger også på opprykksplass akkurat nå. Relativt komfortabelt egentlig foran Sogndal, Fredrikstad, Start og Raufoss, som alle ligger ganske tett i denne playoff-kvalifisering til Eliteserien-plassene nå. På nedriks ligger Bryne, som de jo hadde etter de lagene som skulle være der helt der nede, sammen med Ullkisa og HamKam. Men ting kan fortsatt enda endre seg, og som du ser her så har Sander Vermi fra Raufoss som er toppskårer med 14 mål. Det vil jeg si er ganske imponerende. Han har nå skårt 14 mål på 22 kamper, det er veldig bra. Hvis han får en sånn sesong i virkeligheten for Raufoss, så er det jo bare å glede seg om du er Raufoss-supporter. Han spiller aldri helt fikk muligheten i Vålerenga. Men nå er han 21 år gammel, han har fortsatt muligheten til å klare seg, og det ser veldig bra ut. Så Raufoss kan glede seg over en god sesong sammen med andre lag, som jo også nyopprykkede Fredriksdal, og veldig godt an, og også Jerv på andre plass. Nå skal vi gå inn og sjekke om det har vært noen overganger som har skjedd her. Ingen overganger! Det er merkelig, altså det pleier å være veldig mange overganger på fotballmanager, så jeg skjønner ikke helt hva som har skjedd her, men for all del er det jo litt interessant å se det også. Managerbevegelser, skal vi se her. Her har vi faktisk noen som har fått sparken igjen. HamKam har sagt opp Kjetil Rekdal og ansatt Steffen Iversen. Start har sagt opp Hardarson og har ansatt Atle Roa Haaland, men bare midlertidig enda. Sandnes Ulf har sparket Steffen Landro, og Tommy Markowski har overtatt. Ullkisa har sparket Sindre Kjemeland, og Julian Madsen har tatt over. Åsane har sparket Morten Røsland, og Asle Andersen har tatt over. Og Stjørdals Blink har kvittet seg med Tom Dent, og Sture Fladmark har tatt over.
Så dette er veldig interessant å se. Jeg synes i hvert fall det. Og så kommer vi snart tilbake igjen med ja, siste halvdel av sesongen. Da skal vi se hvordan det ligger an når sesongen etter hvert blir helt ferdig i Obos-ligaen nå. Ok, da er vi tilbake igjen. Og som du kan se her, så ble det en litt overraskende avslutning på sesongen. Jerv er nå seriemester i Obos-ligaen og har gått direkte opp til Eliteserien. Men Ålesund har også gått opp og skal spille eliteseriefotball igjen. Resten av playoffen besto av Fredrikstad, Raufoss, Sogndal og Start. Som du ser her nede, så ble Sander Werny toppskårer, og jeg regner med at han får en overgang til en eliteserieklubb med 16 mål på 31 kamper. Ned så røk både Bryne, Ålesund og HamKam. Så det syns jeg jo er litt interessant å se, at tre lag røk ned, men bare to lag røk opp. Så vi kan jo da gå inn og se på playoffen til opprykket. Vi starter med semifinalen, der Fredrikstad slo Start 1-0, og Sogndal slo Raufoss 1-0. Og så finalen der. Da slo Fredrikstad Sogndal 1-0. Så Fredrikstad gikk til opprykksfinale, der de møtte Viking og tapte 4-1 sammenlagt. 2-1 hjemme, nei, 2-1 borte og 2-0 hjemme. Så Viking har beholdt plassen, og Fredrikstad har også beholdt plassen, selv om de nok ønsket å rykke opp. Så kan vi se playoffen til PostNord-ligaen og Obos-ligaen. Der var det Øygarden som gikk seirende utover HamKam. Det gjør litt godt for meg og med mine bergensøyer å se at når Åsane rykker ned, så kommer Øygarden opp. Så vi har i hvert fall ett bergenslag i hver divisjon. Og det er bra. Når det kommer til andre ting, så ser du her at det var veldig mye mer målskåret her enn det var i Eliteserien. Sander Werny vant jo med 16 mål skåret. Det er bra. Men både Dava Kåli og Kjelsrud Johansen endte på 14 mål også. Og det er ganske imponerende. Campos og Niklas Castro hadde begge to 12 assists. Ja, det har vært en interessant sesong i Obos-ligaen her. Men la oss se. Har det skjedd noe overgang? Det har ikke skjedd noe overgang sist. Det har det. Igor Spiridinov har gått fra Bryne til Zalgiris. 33 år gammel keeper. Så det blir jo da interessant å se hvordan det har vært. Han har vært i Litauen i starten. Han gikk til Kirkenes av alle lag. Så til Egersund og Bryne før han nå er tilbake i Litauen. Spilte ganske fast på det Bryne-laget også, som rykket ned. Så det er litt spent å se på hvordan det har gått med Bryne, holdt jeg på å si. Det vet vi hvordan det har gått med de, men ja, det ble ikke helt likt mitt tips, det kan jeg si. Her var det ganske mye som jeg synes er litt overraskende, men samtidig ikke sånn kjempeoverraskende. Vi kan se om det er noen flere managere som har mistet jobben. Det er det faktisk ikke. Det også er litt overraskende, synes jeg. Så det er, men litt interessant. Interessant. Det synes jeg absolutt at det er. Jo, her vet du, Svein Målen på Ranheim har mistet jobben. Og Are Tronseth har tatt over. Og Sindre Tjelmeland på Ullkisa og Julian Madsen har tatt over. Ellers så tror jeg ikke det er noe nytt som har skjedd. Da kan vi gå inn og sjekke prisvinnerne. Skal vi se, månedsspillere er gjerne ikke nødvendig å ha, men jeg tenker vi kan ta toppskårer. Der er det ennå ikke kommet, men det vet jo vi hvem er. Det regner med at de kanskje ikke da er kommet ennå alle sammen. Årets gjennombrudd, det er kommet. Det er Jesper Daland fra Start. Kanskje ikke så overraskende, er jo et kjempetalent, Jesper Daland. Og jeg synes det er rart ingen eliteserieklubber har plukket han opp i virkeligheten. Årets spiller, det er ennå ikke kåret. Årets spiller valgt av spillerne, der er Mathias Wichmann fra Jerv blitt kåret til den beste spilleren. Hadde jo en veldig god sesong når han spiller på laget som
Jo, ble ganske suveren seriemester i Algerie. 29 kamper, 8 mål, 7 assist. Så nei, rett og slett en kjempesesong av Mathias Wickmann og hele Jerv-laget, egentlig. Så kan vi da sjekke hvem som ble årets trener. Det må jo ha blitt, ja, det er ikke offentliggjort enda, men det må jo ha blitt treneren til Jerv, vil jeg tro. Det er jo ingen som nok hadde trodd at de skulle vinne ligaen og gå opp til Eliteserien. Og ingen trodde de skulle rykke opp i det hele tatt, vil jeg tro. Men uansett, da er det ferdig, så da kommer mitt tabelltips forhåpentligvis i morgen. Hvis ikke, skal jeg komme med det så snart jeg bare kan. I mellomtiden så håper jeg alle som gleder seg til norsk fotball starter opp igjen nå i helgen. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!